Unge Venstre er en veldig spennende ungdomsorganisasjon å være med i. Her er det veldig mange som tenker utenfor boksen, og som er opptatt av å finne løsninger som er bedre og som er ny. Jeg vil si at det er veldig mange modige unge mennesker her, som ikke bare tør å sette vanskelige temaer under debatt, men også å stå for det når vi finner løsninger som bryter med hva samfunnet har vendt seg til å tenke er det riktige. Og så er det veldig artig, og mye trivelige folk.